ikke close, men vi møttes gjennom en venn som sa du var ganske chill. Vi møtte en fyr som var ganske spes, men du sa, er vi ikke alle vi? Vi går rundt fram og tilbake, og det gikk egentlig bra, men vi skal ikke si noe på det, kan ikke du se det? Takke mot skjøtt, men har det meste å tilby. Hvis det kom en krise, så hadde jeg på første jeg ringte, for så fikk lov til det. Vi var vel egentlig mer close enn jeg husker, men tror du jeg sier det? Jeg går rundt fram og tilbake, og har det ikke egentlig bra, men jeg skal ikke si noe på det, men du kan se det. Som en turist i din egen heimby, du takker mot kjøtt, men har det meste å tilby. Lag på lag med dine roseblad, du prøver å bry deg, men gir ikke faen. Som en turist i din egen heimby, du takker mot kjøtt, men har det meste å tilby.